Ok, da er vi tilbake igjen. Vi har en gjest, sånn som dere husker. Hvis dere greier å se alle sammen etter hverandre, det er egentlig fint, siden dere følger med alt sammen. Jeg vil at jeg ser at dette ditt ligger der fortsatt. Tenk om etter. Jeg vil spise det. Okay. Ikke gå på den. Det er smart å se alle hundene våre før dere ser denne her, for eksempel. Eller ser denne som er enda vandre enn den nye. Det er noen nye hunder, jo lenger har vi kommet. Dere burde ikke gjøre sånn som oss, siden vi øver for å gjøre det bedre, når dere knuser mange greier. Bare vi gidder ikke å gjøre det, sånn at dere ikke begynner å kjøpe det. At ikke vi gjør bare sånn at vi gjør klippet. Gjør det en annen greie, så vi ikke visste helt hvorfor vi gjør det. Nå skrek lysestrammen i vannet. Derfor ønsker jeg meg TV-rom. Det har vært veldig bra. Kunne ha dør, sånn at det ikke kom så mye lyd. Ja. Ja, men kan vi starte da? Bare ta bort sluttet litt. Nå har vi lært oss lyd med oss.